langt inne i bukken, men det er sjukt så det ser ut. Det er så fint. Dette er hvorfor jeg ville gå denne turen. Til å få sånne plasser som dette. Kjenner jeg ikke det her? Ja. Dette er hvorfor vi ville gå, sant? Ja. Dette er John Hobberstad og hunden hans Kyla. John jobber til daglig i Bergans, og nå går han Norge på langs. I 4 måneder skal John og Kyla ta seg fra Nordkapp til Lindesnes med ett mål for øye og oppleve mest mulig. Langs veien venter også noen overraskelser fra kollegaene hans i Bergans. I 6 episoder på Bergans YouTube-kanal kan du følge turen og se hvordan John løser utfordringen underveis, som avgjør om han er en helt på tur, eller bare helt på tur. Neste mål på turen for John og Kyla er å komme seg fra Bodø over Saltfjellet og deretter mot Mo i Rana. Værmeldingen er ikke bra, og det ser ut til å bli noen tunge dager over Saltfjellet. Det er meldt regn de neste 7 dagene. Her var det stort og fint, dette. Dette blir bra, dette blir bra. Det var ganske digg. Fått litt varme, fått torket litt klær. Merker det gjerne ekstra godt når du på en måte selv er litt psykisk nede, fordi jeg begynte å få den der ensomme følelsen igjen. Jeg var plutselig alene. Det var litt sånn den samme følelsen som jeg hadde på Nordkapp. Det var veldig tungt. Note to self, aldri gå alene. Jo da, misforstår meg rett. Det er en flott tur. Kult å utfordre seg selv. Kult å teste nye grenser. Jeg er fortsatt ikke halvveis, så det gjenstår å se om jeg kommer i mål. Gøy. Nå fant jeg en isgrotte, eller snøgrotte, eller hva du kan kalle det. Jeg vil ikke være for lenge i tilfelle det raser. Men det var kult da. Nå er vi ute og går på vei mot Mo i Rana. Jeg er på en ganske god vei i dag, men akkurat der som Kyla ligger og videre så skal det egentlig være en veldig tydelig sti, som jeg ikke finner. Det begynner å bli litt sent, så tenkte jeg skulle bare gå litt opp på toppen der, så det flader litt ut, og så slå opp telt. Det er ikke hver dag du får sove i telt med utsikt mot isbre, så det blir litt kult. Det er utsikten rett ut fra teltet. Det er ganske syke greier. Så, det er liksom isbre, det er snø på fjelltoppene, og sånne magiske tåger eller lave skyer som flyr forbi. Dette her er faktisk ganske likt midnattssol-skyen, altså. Det er rått. Det blir aldri glemt. I dag har jeg en utfordring, og det er en ganske stor en. Det er at det er helt tågete. Her er jo utsikten i teltet, der er det jo egentlig isbreer og fine daler og fjell. I dag er det ingenting. Nå er det bare å krysse fingrene. Så er det dette som er av sti. Den er litt som denne Cotton Eye Joe-sangen, Where did you come from, where did you go? For like fort som han kom, så buff, så er den borte. Toget lå tungt over fjellet, og sikten var ekstremt dårlig. Men jeg måtte bare fortsette fremover og håpe at jeg ikke hadde tatt feil av sti og dyretråkk, og at jeg fremdeles var på rett vei. Nå ser jeg et skilt
da hadde jeg faktisk ikke trodd jeg skulle finne The Arctic Circle. Det litt tøft at de har sett opp et skilt langs stien. Og nå har jeg gått over til andre siden. Polarsirkelen. Polarsirkelen markerer slutten på området for hvor man kan oppleve midnattssol og mørketid. Og nå som John offisielt ute av Norges polare områder, begynner målet i Lindesnes å virke overkommelig. Etter flere regntunge og tågete dager ved Saltfjellet kom det et værskifte, og temperaturen steg plutselig. Det ble en intens sommervarme. Det var så varmt at selv jeg, som egentlig hater å bade, bare måtte hive meg ut i vannet. Så må vi bare ta et bad med Kyle. Det var ikke lurt. Jeg klarte å trø på et eller annet. Jeg tenker det bedre å heller vente en dag eller to enn å pushe videre og det bare blir verre. Så kroppen jo en magisk evne til å gå og fikse seg selv. Så hvis det bare får fred en liten stund, så det ikke lenge igjen før vi ute på veien. Skaden i foten gjør at John tar seg noen velfortjente hviledager i Mo i Rana, sammen med familien som har tatt turen nordover. Det var veldig koselig å se igjen familien. Spesielt etter å ha vært alene så lenge. Alt for lenge føltes det. Jeg gleder meg veldig til å ta dem med på tur og vise dem de lokale sjøverdighetene. Jeg er på vei opp mot Rabåhytta. Det var en enkel og grei tursti å gå på, så gå til min isbre. Den tror jeg kan bli mektige greier. Rabåhytta ligger 1200 meter over havet, med en utrolig utsikt over Okstinbreen, Norges 8. største fastlandsisbre. Når dagene med familien går mot slutten, må John finne ny styrke til å fortsette alene. Alltid like tungt hver gang når noen reiser. Det hadde vært et langt og tungt strekk ned til Mo i Rana, og det kjentes ekstra tungt å være alene nå, etter fine dager med familien. Jeg kjente jeg sleit med motivasjonen for å komme meg videre, men det var aldri et alternativ å gi opp. Neste strekk på turen går over Børgefjell mot Trøndelag. Det litt sånn skog og litt kratt. Det går ikke veldig fort. Men det jo det som det fine med Børgefjell. At det bare helt rå, vill natur, urørt, uten sti. Så det en spennende plass. Selv om det var trist å si ha det til familien, så var det også godt å komme seg videre på vei sørover. Og jeg kjente at så lenge jeg holdt meg i bevegelse med fokus på å nå Lindesnes, så slapp etter hvert ensomhetsfølelsen mer og mer tag i. Jeg kjente at jeg var klar for nye utfordringer. Hva enn som måtte være i vente. I neste episode. Livredd for bjørn. Du skal nå konkurrere i NM. Dette blodig alvor. All eyes on me, føler jeg her. Jeg står og skjelver.